Neste replikant Kårstein Eidem Løvaas. Det er en replikant til, Toppe. Toppe! Mens vi venter på Løvaas, så vil presidenten oppfatte det slik at når Toppe refererte Senterpartiets forslag, så tok hun det også opp. Ja, takk. Ja. Da er vi klare til å fortsette på en replikk til. Vær så god, Løvaas. Takk for det, president. Vi skal gå fra finanspolitikk til forbrukerpolitikk, som ikke ble nevnt i representantens innlegg, men som er veldig relevant. Og det stunder mot jul, og for tredje år på rad så ser vi en priskrig i butikkene, hvor man kan få kjøpt noen utvalgte julevarer til en rimelig penge. Og med tanke på at hvis du sammenligner med EU, jeg vet at det kan være en liten rød klut, men hvis du sammenligner med EUs gjennomsnitt, så ligger norske matvarepriser 69% over EU-gjennomsnittet. Om man har da noen få dager anledningen til å kjøpe seg litt billig mat, så ser jeg at Senterpartiet for tredje år på rad går ut og kaller dette både uetisk og etisk betenkelig. Og jeg kunne tenke meg å høre representanten Toppe si litt grann om på hvilken måte er det uetisk at man ser muligheten til å kjøpe noen rimelige julevarer i noen få dager opp under jul. Toppe. Takk, president, og takk for et jeg vet ikke om det er et viktig spørsmål, men takk for spørsmålet. Nei, altså, jeg klarer ikke helt å se problemet med at når vi går ut og er svært kritiske til den priskrigen, for det her er jo dumping av matvare. Det er jo, butikkene selger jo dette på tap. Og hvis Høyre mener at det skal være matvarepolitikken, at det skal være forbrukerpolitikken, at en skal selge varer på tap for at forbrukeren skal få en slags kortvarig glede, så er ikke det noe bærekraftig. Det er ikke en slik forbrukerpolitikk, det er ikke en slik matvarepolitikk, og det har for så vidt ingenting med EU å gjøre. Dette er jo dumping av priser akkurat før jul, og jeg må også få si det, å kjøpe pepperkake og rødbrus til 1 krone og 3 kroner, det er ikke akkurat det vi kjemper for, så enkelt er det. Løvaas. Ja, president, dette viser jo et velfungerende marked, og jeg lurer på, ser Senterpartiet for seg at man i fremtiden skal ha en eller annen regulering? Her er altså alle leddene i kjeden, fra produsenten via foredleren og transportøren, fått det som de skal ha. Det virker også som at dagligvarekjedene går relativt bra. På hvilken måte ser man for seg at man skulle regulere dette markedet, for eventuelt å gjøre matvarene dyrere for forbrukerne? Toppe. Ja, vi vil jo ha hatt en regulering av dette, der forbrukermarkedet kunne blitt mer gjeldende, men det blir jo ikke fulgt opp av regjeringen. Og i stedet for å egentlig svare på det som representanten spør om, så har vi saker på helsebudsjettet, eller nøkkelhullordninger, som alle partier er enige om. Men der ser vi også problemet med at butikkene, eller matvarekjedene, de velger vekk produkt i nøkkelhullordninger, fordi at det blir priskrig på disse sunne varene som vi ønsker at folk skal velge å kjøpe. Men kjedene velger de vekk, nettopp fordi at det blir en slags dumping av pris, eller blir en veldig priskrig, og butikkene tjener ikke penger på det. Så dette er klart at det er et problem for forbrukerne, og spesielt er det et problem når det blir sunne varer som da ikke er i hyllene lenger.